Jaktsesongen er for alvor i gang. Og selv om gleden er stor blant jegerne, er det noen som misliker å måtte følge lovverket for jaktsesonger. Men det finnes en mann som har funnet et smutthull i regelverket. Gard Varg jakter på maur fordi det ikke finnes noen regler for jakt på maur. Det er ingen som bryr seg om maur. Det er jo bare maur. Så jeg får plaffa ned og jakte i fred og skyte så mange bare vil. Gard bor alene for å konsentrere seg fullt og helt om jaktingen. Han synes maur er et undervurdert vakkert dyr som egner seg godt til pynt. Her har vi da en maur som er plaffet ned i Brosnalia i 1996, som jeg da har stoppet ut. Den er fin. Her har vi da geviret til en stor og flott pissmaur, som er skjøt rett bak huset her. Er den fin høstdag i 2007? Ja, så er det den store tassen her, ja. Det er da en aldri så lite albinomaur, som er skjøt på kjøkkenet til Forigors. Den har jeg da most og laget et lite fint albinomaurtepp av. Den er god å ha på vinteren. Da kan jeg sitte på den og grille marshmallows i peisen. På dager hvor mauren er vanskelig å finne, bruker Gard Varg flere jaktteknikker. Han lager maurlyder. Han kamuflerer seg som maurtue. Og han setter ut det han selv kaller piknikfeller. Jeg elsker piknik, så hver morgen så legger jeg ut 40 piknikfeller rundt om i studiet. Der kommer jeg. Men samme ettermiddag fikk Gard et brev som skulle snu om på situasjonen. Nå er det ikke lov. Hva? Hør deg sette kvota på maur også nå? Hva er den kvota på? Kun 400 millioner maur i året. Helvete! Gard har allerede skutt godt over 399 millioner maur. Det er jo bare maur! Det er jo bare maur! Det er bare maur! Det er ikke noe annet enn maur! Du er ikke en elg, du er en maur! Ingen som bryr seg om maur. Hvor mange mygg er det egentlig i en seng? Jeg tror det er rundt 12 milliarder. Ja vel, ja. Er den satt, kanskje? Hæ? Da er det bare 11,9. 9 milliarder mygg igjen.